Det er faktisk tre dager til jul. Jeg synes vi skal ta på disse nisseluene. Hæ? Hæ? Ok. Og bringe julen inn i stuen her hos oss. Ser bra ut. Ja, du ser kjempebra ut. Du klær julenisselue. Takk. I løpet av de siste døgnene så har vi fått 30 000 nye subs på YouTube. Det er... Det var konfetti det som... Det gjorde så mange. Nei, jeg vet ikke hva jeg gjorde. Tenk det, folkens! 30 000, liksom! Hæ? Det var mye på 20 000. Nå er det 30 000. Det var mye på 10 000. Ja, det var mye på 5 000. Dette er helt sprøtt. Det virker jo som det var i går da vi satt i samme sofa, faktisk, oppe i Toftesgata der vi bodde tidligere, og avslørte at vi skulle begynne med YouTube. Å, se på oss da, hæ? Hei. Hei. Vi har en gladmelding å komme med. Dennis og meg kommer nemlig til å opprette en helt ny YouTube-kanal. Som kommer til å hete Kristin og Dennis, eller Dennis og Kristin, alt ettersom. Og det er jo helt sinnssykt at vi sitter her noen år senere med 30 000 abonnenter. Det er helt sykt. High five, Dennis! Det er godt jobbet, altså! Herregud! Dette her er jo selvfølgelig noe vi virkelig skal feire, og vi skal feire det med en sinnssyk jubileumsepisode. Men vi ønsker at dere der ute, du som sitter og ser på, skal bestemme hva vi skal gjøre, sånn at dere får liksom det ultimate innholdet da, i denne jubileumsepisoden. Så kom med forslag i kommentarfeltet hva dere vil se. Ja. Men nå så tenkte vi å gjøre en liten gøy julegreie. Dere synes det er kjekt å bli kjent med oss. Vi synes jo hvertfall det er kjent. Ja, jeg synes... Hva sa du? Ja, nå sa jeg mye rart. Jeg sier så mye feil. Jeg har vært hos VG i dag og drevet og spilt inn og snakket så mye, så jeg har brukt opp... Du har brukt kvoten på ord. Jeg har brukt kvoten på ord. Kvoten på ord er long gone. Det er jo litt vittig da, for vi bergensere, sant? Denne skarreren og sånn, og hver gang vi blir veldig engasjert, så høres vi ganske sint ut. Og veldig mange tror at jeg er veldig sint hele tiden. Jeg er jo bare veldig blid. Veldig engasjert bare. Du er bare engasjert. Men uansett, nå skal dere få bli litt bedre kjent med oss. Vi skal ta 11 kjappe. Dette går da på våre juletradisjoner, våre julefavoritter, rett og slett. Så jeg tenker at jeg skal begynne å spørre deg. Jeg tar faktisk alt med deg først. Ok, så skal jeg ta alt med deg først. Ja, er det veldig godt? Ja, ok. Ok. Ok, Dennis. Her kommer 11 kjappe. Ja. Og nå synes jeg at du skal svare så fort du bare kan. Hvorfor ikke 10 kjappe? Jeg får ha 11 spørsmål. Hvorfor har du akkurat 11 spørsmål? Nei, for sånn er det. Sånn er livet. Sykt å bare gå fra 11, ikke 10 liksom. Ja, men ikke det er sykt. Ja, ja. Ok. Syk verden. Ja. Da har vi 11 kjappe med Dennis Poppetorsen. Here we go! Pepperkaker eller kakemenn? Pepperkaker. Sjokolade eller pakkekalender? Pakkekalender. Marsipan eller sjokolade? Sjokolade. Nøttestek eller vegistakaker? Nøttestek. Gløgg eller kakao? Gløgg. Julesokk på julaften eller julesokk på første juledag? Julesokk på julaften. Plasttre eller ekte tre? Plasttre. Gull eller sølvpynt? Sølv. Myke eller harde pakker? Harde. Hvilken julefilm? Elf eller alene hjemme? Alene hjemme. Det var det. Sånn. Så fort gikk det. Ok, er du klar? Ok. Pepperkake eller kakemenn? Kakemenn. Hvorfor? Hvorfor? Ja. Kakemenn er bedre enn pepperkaker. Synes du? Ja, jeg synes det er bedre. Sjokolade eller pakkekalender? Pakkekalender. Hvorfor? Jeg har glemt pakkekalender. Det er mye gøyere enn denne ekle sjokoladekalenderen. Uff, det er sjokoladen, det smaker jo drit. Marsipan eller sjokolade? Marsipan. Du, ja, for du liker amoretto også, du. Du synes marsipan er godt, du sa. Du synes marsipan er godt? Jeg elsker marsipan. Jeg liker ikke det, jeg. Hæ? Jeg synes ikke det er bra. Crazy. Nøttesteg eller vegistakake? Jeg tror begge deler. Nei, det var veldig greit. Ok, vet du hva du sier faktisk at vegistakake synes det er dødsgodt? Hvorfor? Vegistakake er dritig. Det smaker så godt. Begge deler. Ok, gløgg eller kakao? Gløgg, uten tvil. Mer rødvin. Ja, selvfølgelig. Fordi vi er glad i det. Ja. Hjemme eller borte på julaften? Jeg glemte å stille deg det spørsmålet. Ja, jeg vet det. Så nå spiller jeg stille deg det. Kom igjen. Hjemme. Hjemme? Hjemme. Vet du hva? Jeg har lyst til å svare på det. Så lenge jeg er med de jeg elsker, så kan jeg være hvor som helst. Bare ikke syden, for jeg hater palmer på julaften. Ja, du skal ikke... Du må ha snøen, du. Jeg må ha snø. Da stiller jeg deg. Hjemme eller borte på julaften? Hjemme. Synd for deg at du skal være borte i år. Hva faen? Ok, fortsatt. Hva er det for jævla lurespørsmål? Ja, fortsatt da. Fortsatt da. Hva faen? Julesokk på julaften eller første juledag? Julesokk på julaften, alltid selvfølgelig. Man må ha julesokk til barnetv på morgenkvisten. Julesokk til frokost. Plastre eller ekte tre? Egentlig ekte tre, for det er jo faktisk det koseligste. Men ingenting slår vår hvite gran. Nei, det er sant. Den er sykt bra. Er du klar? Ja. Gull eller sølvpynt? Fargerikpynt. Nei, men gull eller sølvpynt? Gull. Hæ? Jeg synes sølv? Ja, jeg synes begge deler. Jeg vil ha det! Det er mer sølv på det treet der enn det gull, se da. Ok, gull da. Nei, sølv da, mener jeg.
Elf eller alene hjemme? Alene hjemme, uten tvil. Ja. Med bare en og to, treer enda blir alt ødelagt. Ja. Du kan ikke bytte ut kidden i alene hjemme, liksom. Hva er det? Vet dere hva, folkens? Nå skal dere faktisk få se juletreet vårt. Altså, Dennis og Kristins julegran. Altså. Wow. Ha? Den er litt skjev, den stjernen. Ja, ja, ja. Men helt ærlig, se det treet. Hæ? Har dere sett? Det er fantastisk! Dennis, jeg vet at du liker det treet litt. Det er bra, det er kult, det er fett. Du grønne glittrende, eller du hvite glittrende tre, god dag. Det var vårt tre, altså. Hva synes dere? Yay or nay? Ok, folkens, nå har dere fått litt bittelitt bedre kjent med oss. Vi føler vel egentlig at dere kjenner oss ganske godt. Men for, det er jo nye som kommer. Ja, ja, det er jo nye. Ja. Og vi setter så pris på hver og en av dere. Vi synes dere rocker big time. Det er så gøy å ha. Big time. Big time. Det er så gøy å ha så mange fine følgere. Og husk å følge oss på Facebook for dere som er nye. Vi legger jo alt av våre filmer ut der først. Og det vi har begynt med også nå, det er å legge en liten smakebit av hver video. Det får dere på Facebook. En liten teaser. En liten teaser. Ja. Teaser er gøy. Ok, folkens, vi er også litt spente på å høre hvor dere skal feire jul i år. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvor dere skal være, og hva dere skal spise på julaften. For vi leser faktisk absolutt alle kommentarer. Vi gjør det. Vi gjør det. Det er noen ganger så mange kommentarer at vi rett og slett ikke rekker å svare alle, men vi prøver å sette et lite hjerte på alle kommentarene for å vise at vi har lest. Vi sier ikke helt god jul og godt nyttår riktig ennå. Vi stikker selvfølgelig innom igjen før julaften og sier hei til dere, men until then må dere nyte denne deilige førjulssiden. Det er altså 1, 2, 3 dager igjen til julaften. Herregud! Det var sommer i går, liksom. Uansett, folkens. Takk for at dere så denne videoen! Da snakkes vi. Ha det godt! Kos dere! Ha det! Ses vi!